Ja, og jeg tror at jeg kommer til å gå veldig bra. Erling, en eisesteng ute i kjøringen. Det var han kommet på. Hei! Da har vi litt ut på YouTube. Det er skummelt, altså. Kom her da, si hei! Ja, se om det kommer på nå. Det er så bra. Han tar den der. Ja, det er bra. Hvordan føler du deg nå? Jeg føler at det er veldig bra enn det. Det er mye til å ta med på hverandre, liksom. Men det er ikke så enkelt å ta med på hverandre. Hansa. Kommer du nå? Det er
Oh.